Forsvarende mestere Bærum svømmer i bane 1. Bronsen siste år gikk til Madla, den Lambertseter der tok sølvet siste år på den øvelsen. Og her er det Stavanger svømmeklubb, Henriette Bekke, Asker svømmeklubb, Ingvild Stildal og Bergen svømmeklubb som har føringen. Bergen svømmeklubb med Monica W. Johannessen. Og det er Ingvild Stildal og Asker som er i føringen. Det er Stavanger svømmeklubb på andre og Bergen svømmeklubb på tredje. Madla nå på fjerde. Asker svømmeklubb som har Rikke Nagel Kleven på denne etappen. Stavanger svømmeklubb har i vannet nå Ingeborg Jørmeland. Mens Bergen svømmeklubb på tredje etappen, de har Elisabeth Kristiansen. Og her fremdeles en relativt klar føring til Asker svømmeklubb her. Den norske rekorden har vestlandssvømmerne på 3:47,92. Asker svømmeklubb foran Madla. Det er en klar føring til Asker så langt. Bergen svømmeklubb på tredjeplassen. Og Asker svømmeklubb som fører feltene. Tredje etappemenn til Melby Larsen. Madla på andreplassen har Lotte Miller. Og Bergen svømmeklubb som har tredjeplassen har Hedvig Hjertager. Asker svømmeklubb, det er Stavanger svømmeklubb som kjører på. Det er Ida Marco Barker som er i vannet for Stavanger svømmeklubb. Og det er Stavanger svømmeklubb som har føringen. Stavanger svømmeklubb takket være fabelaktig svømming av Ida Marco Barker. Asker svømmeklubb på andre, Madla på tredje. Her er det ingenting som avgjort. Stavanger svømmeklubb avslutter med Anne Nygård. Asker svømmeklubb avslutter med Magne K. Bolstad. Madla svømmeklubb av Eva Marie W. Østerhus. Og det er vel Eva Marie W. Østerhus og Stavanger svømmeklubb. Det er to Rogaland, to Maries føringen her. Den norske rekorden er altså på 3:47,92. Skal vi få, det kan ikke bli for Stavanger, det er Ida Marco Barker. Men Stavanger svømmeklubb slår først ned på 3:47,18. 3:47,18. Og dermed tror jeg, mine damer og herrer, at dette er selvfølgelig uoffisielt. Men tiden til Madla-jentene, det er i alle fall under ny norsk seniorrekord.